Før videoen starter må du abonnere på kanalen Eddikris og skru på bjella. Og husk å bansmell til den like-knappen. Digg vær. Battlestad i dag. Veldig digg vær. Oh. Snakkes. Vi ses i morgen tidlig. Så de. Sikkert her, ja. Ja, men da har vi spilt en nihulsrunde. Det var grei runde. Det finnes ikke noe jenta. Ok! Ja. One eternity late. Strawberry. Cherry. Caffeine free. Ja, vi er på kortferie med Simon Eskil. Delicious food. Ikke på henne, eggrøret. For ikke snakke om oboi. The next morning. Det er en dobbel. Det er fett. 2 hours later. Ok, det her ikke greit. Vi ligger under 2-1 mot West Ham. What is going on? Hvem blir det? Ja! What? Det ble jo mål! Det er så digg, altså.